Må høre på musikk hver dag. Det er viktig for meg. Altså, det er jo en del av livet og hverdagen. Jeg går aldri ut uten et headset. Da kan jeg ikke ta bussen. Nei, ikke heller. Det betyr mye for treningen min, for jeg liker å jogge, og da må jeg ha musikk på øret. Vår store interesse og hobbyen siden jeg var bare var guttunge, så ja, det har veldig mye å si. Utrolig flott julegave, da. Ja. Ja. Jeg synes det høres veldig flott ut. Det er jo ikke alle som er så heldige å få julegave en gang i år. Nei. Det synes jeg er en kjempefin gave, og kjempegodt engasjement. Det er jo veldig bra julegave, i stedet for å kjøpe ting nå som ja, noen trenger jobb. Vil jeg tro det er noe av de ansatte blir glad for også, at man vet at det går til et sånt godt formål. Det høres jo veldig artig ut, altså. Så dette må jeg få med meg.